spett og beina hopp og sprett. Hvis ingen kan sette litt fart, på sommeren da gjør jeg det som blir, for da kommer blomstrene snart. Jeg gjør sånn at blomstrene blomstrer, jeg gjør sånn at engene blir grønne. Så stille, så stille. Sneen la som et rent sløtt teppe.
Nå ble jeg fotspørs og forsvant ut ved skolegang. Nå handlet vi over til Øsker. Vi visste at gamle Simon var kommet for å pusle med vedsagingen. Stormen feide med overfor kraft over de nakne klipper. Selv kråkene måtte klamre seg fast i den nedisede bjerkekvist. Når blåveisen dukker opp under vissent løv, blir jeg så takknemlig for at du slår oss ned her på Skåter. Ja, det er fantastisk når vi hører den munkebekken plukke, og solvarmen sørger for at sneen smelter. Dette var fantastisk, Unna. Det er en utmerket kopp. Det er de største selvfølgelig på selvfølgelig, Theodor. Jeg har aldri vært hyggeligere. Det var herlig på Skåtøy. Underlige kolder og knatter myldret av blomster. Stemorsblomster vekket lange strekninger. Konvalene stod i duftende grupper, og inne i skogen slynget av vilde kaprifol, oppak bøk, bjerg, rom, epøy, dekket fjellsidene, og valnøttrær bar moten og frukt. Vårt hjem var et næringsparadis. Det minner om et lite fullerede som jeg fant på vildrosebusk ute i sommeren solskinn. Som småfuglene strevde vi oss i glede for å bygge vårt. Som denne minnes jeg Jomfruland som alltid er så fager. Ja, og det fiskeblå havet, langt der ute ved tretoppene. Lengst ute lå Jomfruland, havfruglandet, en grønn stripe med det hvite fyrtorn langt ute i det åpne hav, innenfor bølget i ville taggede blåner. Her ute kunne havfruglene drømme og stille så langt, så langt. Er vedkassen full? Ja, dette været er det ikke godt å skulle hente ved. For et flott bilde du lager der. Ja, dette været er det godt å kunne sitte inne og la installasjonen på fritt utløp. Sov lille Ingrid. Ja, hun sov i 70 vagga du lagde. Blomstrene blomstrer, jeg gjør sånn at engler blir grønn, og nå er sommeren kommet, for nå har jeg tatt
på toppen av trappen. Er det sant at hvis du feirer utenfor huset, så dør alle her i familien? Og hvis du bruker riva, så dør bare noen av oss? Riven tar mange, men sparer noen. I dag er jeg snill og sparer noen her i huset. Haha. Hvis det er sånn, så skal kanskje noen av oss dø, da. Det er den fæle sykdommen jeg har fra, men det er svartedauden. Da blir vi vist veldig syke og dør i løpet av noen dager. Vi har hørt om han kan få store svarte piller på hele kroppen. Kan vi ikke gjemme oss? Det hjelper ikke. Vi blir syke likevel. Hvem skal dø av oss? Jeg bestemmer, jeg bestemmer. Haha. Skal vi dø nå? Jeg er så redd. Men naken min barn vil aldri ditt bilde miste.
at hun stemmer så såre. Hvem må du nøkken skva? Da smør på kveld var kommet ned i sekken, slang trollet sekken på ryggen og la på døren. Hvor langt er det bort å sove? En halv fjæring. Så satte trollet sekken fra seg ved veien og la seg til å sove. Imens passet smørbok på, tok kniven og spratt ut i sekken og spratt ut. Han hadde en stor tyrerot i sekken og sprøk hjem. Da trollet våknet og fikk se hva som lå i sekken, ble det sint. Oh!
skjedde igjen, men siste gangen smørbok ble med trollet, lot hun datteren passe på. Hun skulle slakte han og koke sølvkål, men så lurte smørbok henne til å legge hodet på benken, og han kuttet av hele hodet hos. Så strøk han hjem til morsen igjen. Jeg gjør sånn at blomstrene blomstrer. Jeg gjør sånn at jeg
så var det på landstedet Levla i Sigdal. Han og familien bodde lengst. De bygget sitt eget hus i 1899 og levde lykkelig helt fram til 1910. Det var også der Sittelsen hadde sin mest kreativt periode i sitt kunstneri. Theodor og Inga hadde alltid hatt økonomiske bekymringer. Og det førte til slutt til at de måtte selge sitt kjære Levla. Senere kjøpte de eiendommen Bråten på Jøløya. Mot slutten av livet var Sittelsen treget av sykdom og delvis lammet, men han fortsatte å arbeide det han klarte. Du så slitet, mamma. Det var billig. Ja, det er ikke beste. Jeg skulle bare ønske jeg fikk gjort mer, men jeg må bli sånn til den som slutten på dette livet. Det er nok en hendelig nese og skjer seg til. Samt en fantasivarn som har formet Norge og alle mennesker som bor i dette landstrakte landet. Maleren og forfatteren Christian Skredvik skrev etter Nyhen om hans død. Det ble tomt etter Sittelsen. Der var bare den ene, ingen kommer etter han eller. Selv Trondheim ble borte for bestandig. I hvert fall har ikke jeg sett dem siden.